snart 30 kilometer. Snart inne ved Sandhaug, som er første stopp på veien. Det blir deilig med litt mat og drikke og slappe litt av. Da går det snart. Og noen gode timer paddling før klokka 12. Da er vi på dag 3. Hardangervidda leverer mildt sagt som bestilt. Vi er nå et par kilometer nedenfor Lågaros. Og skal i dag fortsette litt nedover langs Nordalslågen. Se om vi får litt mer stryk og litt action nedover.